Ja, det ble et nytt tap for Varfjell i dag. Hva var det som skjedde? Hvordan opplevde du kampen? Nei, for en gang skyld så hadde jeg som møte med et lag som er mye bedre nå, som jeg ikke har noe å stille opp med. Det går greit i første omgangen. Men etter hvert som kampen går utover, så ja, blir det bare bedre og bedre og begynner mer og ikke mer når vi kjører over oss. Og så til slutt så er vi ikke noe å stille opp med egentlig. Det er et mye bedre lag enn oss, enkelt og greit. Hvordan tenker du nå fremover hva dere skal gjøre for å bedre på situasjonen? Slutt å tape fotballkampen. Nei, nå er vi ernest også neste år, og det blir noe langt ifra noe enklere. Det blir mye, mye vanskeligere. Så vi får komme oss gjennom denne harde perioden her og bare jobbe hardt videre. Det er ikke noe annet gjør, vi må bare jobbe og jobbe og jobbe. Så på stilen er redusert da mot Ernest Åge. Jeg fikk noen røde kort i dag, så det slår litt negativt ut. Så det er klart det blir tøft mot Ernest Åge. Men vi skal prøve å stå på hardt videre. Vi er bedre enn dette her, men i dag så ble vi rundspilt av et mye bedre lag. Så det er for så vidt greit. Ok, takk skal du ha.